Da skal vi bare forklare det kjapt og sånt der. Hvis du gir ut en låt på 30 minutter, så får du da betalt per gang du hører på det. Nå husker jeg ikke helt. La oss si, hvis du og jeg gir ut en låt, så den går 1 million ganger. Før, nå det sikkert en annen sum, men da det rundt 50 000 kroner brutto for 1 million avspillinger. Det var sånn der, for når jeg regnet på 2-3 år siden, det har sikkert endret seg. Det litt lett å huske da, 50 000 kroner, 1 million avspillinger da. Så hvis du deler, hvis du hadde 29 minutter da, vi spilte 1 million ganger, så det liksom, det 60 000 kroner på deling til oss da. Hvis vi har 10 låter som har spilt 1 million ganger hver, så vil vi få 10 ganger. Mm. Så det var sånn, Silje Borgan var jo, vi bare smilte og sa at ja, det gutta har puttet vi et spor, så da gjør vi det. Ja, hun har... Men var det last call decision, eller var det bare sånn, altså... Nei, det var sånn vi drav og satte det sammen på den måten. Var det premiss, liksom? Ja, det var sånn hørespillaktig idé, og... Men det bunner jo i, bare for å ta tilbake det vi snakket om i sted, det handler jo om det med... Jeg tror det kommer av det der ønsket om at det skal være motstand i ting, da. Ikke sant? Og det er jo ikke businessmodellen nå til noen av de på VG-lista. Og det er også jævlig fett. Jeg sier ikke det bare fordi at det er politisk korrekt for meg, og jeg vil ikke si noe dårlig om ungdommen, men jeg digger jo også ting som bare går som en varm smør gjennom... varm kniv gjennom smøret. Men det var sånn at man passer for Paradise-stempelet når man skal ta den. Ja, den her er dritbra. Varm smør gikk gjennom brud. Men ja, så vi... Det er jo for det ønsket om å adde en motstand i det man driver med. Ja. Og det er en gammel... Det tror jeg man tenkte mer på da. Er det dogmer alltid, altså typ at ok, nå liksom... prosjekt og låten er dette her, men det, sånn, det må være noe som lugger eller noe sånt. Ja, vi har liksom sånn som Robin da, på høyden hennes, så skulle hun ga ut sånn 300 trykket bare 300 av albumet sitt. Jeg vet ikke, jeg har tallet, ikke arrestere meg på det, men det var da hun kunne på en måte, det var veldig sykt for meg og Megdi å høre, for det var sånn, ok, nå har du gjort dette talkshowet, nå har du spist VG-lista, nå må du på scenkveld, og nå må du bare, man skal bare skru opp. Mm. Og bare det prinsippet om at man er helt oppe og skrur det helt ned, så krasjer båten, og så bygger båten igjen. Mm. Det har vært veldig inspirert av hennes karriere, sånn da. Og det er jo, ønsker vi igjen. Og hvis vi lanserer 10 ganger Spektrum, så lanserer vi også 20 folk per kveld i Skien. Mm. Som er gratis, og som du må søke på, og som bare, vi bruker like lang tid på å lage det showet som Spektrum-showet. Mm. For da føler vi at vi driver med noe som, det føles spennende da. Men det er fantastisk å komme til et sted hvor du har den muligheten da, for det er sånn der, du kan være ukonvensjonell, du kan bare bryte strukturer og forventninger på, du må vel ha altså, en viss porsjon med suksess og tillit fra de som følger deg til at du faktisk bare sånn, nå skal vi bare gjøre noe helt, helt vilt. Det var en som sa bare sånn, det var i forfatterverden, sånn type at bare hør på hva vi sier her nå, hør på introen, stol på oss, vi kommer til å ta det til et fantastisk sted etterpå. Mm. Og det krever liksom en viss porsjon suksess og tillit for at man kan gjøre det da. Ja, ja. Så vi er heldige også, men ja, så det er, jeg liker det at det er noe, Det er en sånn misoppfatning, altså enkel forklaring, sånn der, når det er kommers, så er det ingen motstand, og når det er underground, er det jævlig viktig. Og, ja, ikke sant? Mm. Det er en veldig enkel, primitiv tankegang. Føler på en måte at... det er jo... Hvis noen holder det veldig undergrunn, det finnes grenser for hvor spennende det kan være, og superkommersielt, bare ja, også veldig lite spennende. Det er jo når de driver med den balansen og leken og, eller for mindre da, det er det jeg synes, altså ta et valg, du kan velge mer kake, men så velger du det ikke. Da får du plutselig oppmerksomheten. Mm. Så det kan være et smart valg også, på en måte. Så, men er det noen sånne shortcuts til det der, sånn, er det der velge det kommersielle sporet, som, så vi skulle hoppe litt sånn, i den gamle dager da, sånn 2000-tallet, så var det sånn, det var det en ting som var viktig, hvis man kom på radio, hvis man hadde noe nytt, og så måtte liksom det være, det måtte ha en single og to, man måtte ha en radiolåt. Mm. Det er alltid lurt på, egentlig, sånn, hvordan, om dere har tenkt, liksom, som veldig mange andre artister gjorde i startfasen av karrieren, sånn typ, vi lager et album som på en måte, dette er det vi vil si, dette er låten vi skal ha med, men vi må huske de to låtene.
som skal liksom presentere det, som skal være den mainstream, som skal være radiolåten, som kanskje skiller seg litt fra det andre, ja. Men da pleaser vi de her portvokterne og så videre. Mm. Nei, sånn har det jo vært, veldig mye i begynnelsen av karrieren vår, at vi var sånn, hva er singeren? Mm. Og det er jo, det var jo da vi var signet på plateselskap, med en gang vi signet oss selv, til oss selv, ja. Så så var det jo ingen sånn stemme igjen. Så da var det jo egentlig, synes vi dette er bra? Er vi komfortable med dette? Mm. Så det var ganske mye sunnere spørsmål for oss da. Men hvor langt ute i det som kom, til det kom på det stadiet der da, hvor dere greide liksom å ta de egenvurderingene? Hvor, så, hvor mange album ut snakker vi da? Tre utgivelser ut, vil jeg si. Mm-hmm. Da var vi liksom frie på en måte. Ja. Med kanskje Heisan som den første gangen vi tok oss sånn ordentlig sånn nå, det spiller ingen rolle. Bare vi er komfortable og digger det. Og vi også tok en avgjørelse som vi aldri fikk ta med plateselskapene, som var vi skal skyte video til alle låtene, og det skal være det skal ikke være oss i et hvitt rom som, det her kommer til å ta like mye tid som å lage låten. Altså, liksom, det er, vi la veldig mye i de videoene. Ja. Skrota to videoer. Brukte pengene, men ga det ikke ut. Kjøpte på nytt. Ja. Så vi liksom helt sånn, det er bare galt da. Og tok lån i banken for å gjøre det, og gjorde alt selv. Gjorde det. Og da hadde vi da gjorde vi jo ting vi var jo overbevist om at et visuelt univers blandet med sangen gjør sangen mer levedyktig men det var jo ikke alltid plattselskapene enige om, og det tror jeg kanskje ikke de er enige om nå heller, men det er fordi de egentlig ikke tror den låta er verdt de ekstra pengene for videoen på en måte. I en sånn tradisjonell, konvensjonell modell, så er det jo sånn typ at de ser jo sikkert på at det er ganske mye kortere vindu på at her, liksom, her har vi mulighet til å kapitalisere på ja. Prosjektet deres. Dere lager et album for oss. Mm. Vi hjelper dere liksom å spre det ut, og sånn er modellen, og da gir det ikke mening at dere skal splasje masse penger på liksom, på 9. og 10. single, og så bruker vi det på det. Og sånn, det er jo den der, og det må være det sånn store, at man må kanskje også få en viss porsjon med selvtillit, og en liten bakkatalog for liksom, før man tør faktisk og sitte der bare sånn, ok, men nå tar vi alle decisionene selv. Ja, ja, ja. Men det som er viktig da, er at de folka som har muligheten til å ta sånne avgjørelser, kanskje gjør det da. Eller det er ikke viktig, men det for norsk musikk er ikke så veldig viktig, i hvert fall ikke norskspråklig. Men hva mener du med det? Det er jo viktig nå da. Ja, men nå tenker jeg liksom i litt sånn bredere verdens... Sånn utenfor Norge? Ja, liksom, ja. Ja, det er ikke... Det er, hvem er det man... Igjen tilbake til det du snakket om, en sånn krets som er opptatt av ting. Mm. Så er jo dette bare liksom... Hvis du blåser litt ut, så er det sånn... Jeg tenker sånn, hvis det er masse unge mennesker som er opptatt av noe som er på norsk, det er sånn at det var en som sa at... det blir veldig mørkt da, men hvis du på en måte vurderer... Hvis du har en veldig nihilistisk holdning til livet, at det er ikke noe... Det spiller ingen rolle om jeg gjør A, B, eller C, eller X, Y, Z. Okay. Så kan du spørre, liksom, okay, hvis du har barn, da, så på en måte for dem spør du, så spiller det 100, altså all rolle i verden for dem, spiller om du tar valg A, B, C, eller X, Y, Z. For deres verden er plutselig sånn, det er det den er. Mm. Og når du er, liksom, du er barn, så er det bare så viktig, ja, det er venner, og mamma, ja. Pappa, og søsken, og sånt. Ja. Så for dem er måte, dette er alt. Og når du er, du husker selv også når du var sånn 15, 16, 17, så var det musikken du oppdaget, det var basically nesten alt, ikke sant? Ja. Jeg er enig i effekten av det, jeg bare tenkte i seg selv, ja. Liksom. Ja. Men ja, hvis det kan gjøre en endring i mentaliteten til folket som bor i det landet, som er positiv, da, det kan jo diskuteres, så er det er jo verdien, ikke musikken i seg selv. Nei, kanskje. Kanskje, jeg vet ikke. Ja, ja. Ja, nei, kanskje. Kanskje er viktig. Det var interessant da, at det heisa Montebello høres ut som det kanskje stadiet hvor dere virkelig som aller mest balanserer på knivseggen i forhold til liksom, dere tar banklån for å realisere noe dere sånn. Ja, ja. Altså, hadde dere sånn type okay, det får bare bære eller brist, eller var det sånn type at vi vet at vi har laget noe bra her og det kommer til liksom lønne seg? Var det som lønne seg? Vi følte vi hadde laget noe bra, vi visste ikke om det kom til å lønne seg, men vi var vi har ikke så veldig sånn det var veldig sånn den perioden der vi snakket veldig mye om at ok, hvis man ikke skal ta risk
i Norge, hvor skal man ta den da? Så da finnes det ikke noe annet sted på planeten vi skal ta den risken, liksom. Ja. Så det var liksom, det ga oss jo ganske mye mot da. Mm. At vi skjønte jo at, ok, hva er det verste som kan skje her nå? Det er jo litt det. Ja, hva er det verste som kan skje? Det går konkurs liksom, eller sånn? Ja, det er det verste som kan skje. Ja. Føltes ikke så krise. Mange fordi det verste som kunne skjedd var jo at man ikke bodde i Norge i det hele tatt, og kanskje var et sted der det var krig eller noen trua foreldrene dine. Mm. Så når du kommer, det forandrer veldig mye av redsel og perspektiv. Det gjør deg mye mer sånn, hvis du først begynner å reflektere litt rundt det da, som, når du har den bakgrunnen. Ja. Og så føler man jo ikke på en måte, ikke sant, alt som tenker, vi har jo ikke jobbet hardt, de har jobbet hardt, den generasjonen før oss. Mm. Så nå har vi, dette er jo luksusen vår. Mm. Hei, da må vi utnytte oss av den.